Er dere klare, folkens? Tenkte jeg skulle kjøre i gang med en låt som pleier å få valsen i gang. Tenkte jeg skulle starte litt grann rolig. Og så eskalerer det etter hvert. Er det kok på gulvet i Trondheim? Gi meg en T. Gi meg en R. Gi meg en O. Gi meg en heim. Hva blir det? Herlig, folkens. Da har vi klart å få opp dampen i Trondheimen. Vi skal ha premier her i kveld. Gi det et lite hint på hva vinneren kan forvente seg. Vann, gevær med vodka battery. Jeg synes personlig Red Bull er en bedre energidrikke, men litt stivere pris. Men du får hva du betaler til. Sette på en låt som pleier å få folket litt grann i gang. Bailando. Når det gjelder gode drinker, dere. Utestedet Gossip Gamle Rio har verdens beste jelly shots. Anbefaler den med eple- og limesmak for den ultimate jelly shots-opplevelsen. Skulle egentlig spille der en kveld for noen år siden. Ble feilbooket. De ville ha en annen DJ. DJ Jan Gunnar Solli. Ikke bra. Jeg ble sittende i baren den kvelden. Fikk hver sjette jelly shots gratis. Fikk napp hos en jente der. Som uttrykker en liten klubbhore. Jan Gunnar Solli fikk napp hos en annen klubbhore. Per Siljan Skjelbred. Det er viktig å være lojal mot klubben, synes jeg. Derfor har jeg spilt på Stavklo i Hemsedal i over 20 år. Lang god kok der oppe. Fått i gang folket. Hendene i været. Det kan vi få til her i dag også. Blimskjerm. Heute ist mein Tag. Ja, tysk B-språk. Heute ist mein Tag betyr dette er min dag. Den er også deres. Denne dagen er også for 2 andre stilige karer. De heter nemlig Jonny og Onkel P. Fikk et personlig møte med de bak scenen i stad. De er helt vanlige karer akkurat som deg og meg. De kom på